så i tid nå. Hvor skal dere det? Det der ikke skal gå så tidlig. Ja, sett etter det. Hallo! Bevare meg vel. Har du fått noe som det? Har du fått noe? Om jeg skulle ta med noen ferdig til Rolf, kan du det? Ja, det lurer jeg på. Er det mye han skal ha? Jeg har ikke med, jeg skal bare opp og høre på. Ja, har han spurt, eller? Har Rolf spurt det kanskje? Nei, det var bare det at jeg kunne ikke vite om dere kunne ta med noen til. Er det ikke der han bor? Ja, men det er bare... Er det mye? Nei, det er 10-12 habber. Ja, nei, men det kan du jo bare ta i en pose eller noe slikt. Ja, så ja. kan- Jeg skal ha Kan sånn i vi- lille esker. Så kan vi dytte det innimellom i bagasjerommet. Ja, det var det som jeg mente. Ja, det kan vi. Det var så til dere i går også her. Og i Og så går, var det jo i ja selskap. visst var vi Jeg var den. oppe her med båten. Bare drakk kaffe hos Odda di. Jeg var oppe med båten, og så måtte jeg gå igjen. Og så sa de det. Så fikk jeg høre at jeg skulle ikke gå så tidlig. Jeg er redd Nei, jeg vi gikk går ut når vi med- blir ferdig. Ja, vi har ikke noe hast.